tenkte at Tønne Fredrik vel på en lørdagsfredagskveld. Så kommer den, denne delen kommer, nå til dere. Så tar du litt ned, før vi tar det helt opp igjen. Vi liker å ha det oppe, men vi kan også ta det ned hvis vi vil. Og nå vil vi det. Vi er så gamle. Vi? Vi er så gamle. Vi er vel slite, vi er veldig gammel. Hvem vil? Snart 40, det skjønner vi. Begynner å bli anpassende, sant? Ok! Vi skal synge. Det som er greit, hvis jeg begynner å prate, jeg føler at jeg liksom slapper av da. Så begynner jeg å prate, så sitter jeg aldri helt i Truls, som avbryter meg med en eller annen kål, som han ikke er klart å gjøre nå, så da prater jeg litt til. Dette er en låt som handler om at, er det ikke greit at man bare føler det litt sånn dritt noen ganger? Og så trenger man ikke å tvinge seg til å ha det bra, kan vi ikke bare, akkurat nå føler jeg det sånn, og det er greit. Og i morgen så er det sikkert bra. Men akkurat nå, så har jeg det sånn. Men det er right now. Ta med det. Emotions.